Jeg vil at du skal... Du skal ta hodet godt nedi og lukte. Så skal du se opp igjen. Ok? Så du må dra en skikkelig sånn... Klorlukta. Og så se på. Ja. Ok? Bilder gir assosiasjoner og igjen følelser. Og det samme er det med alle sansene, egentlig. Dette klorvannet i den bøtta gir en assosiasjon til å være i hallen. Og da når du i tillegg ser på Daloen fra store mesterskap, så vil jeg at det skal gi henne en eller annen følelse. Er det noe hun vil oppleve? Er det noe hun er villig til å fighte for? Er det dette hun skal gå denne, hva skal jeg si, tøffe stien for å få til? Det var veldig sterkt å se hva Alexander faktisk oppnådde. Han var jo første nordmann til å ta VM-gull. Jeg har jo kjempelyst til det jeg også, innerst inne. Det kan bli VM, det kan bli OL på det. Det er jo mulig, selv om man kommer fra Norge.